Først nå har vi lært deg å kjenne. Vi vet hva du er, hva du var. Og nå er vel landet kan hende det dyreste eie vi har. Det har en morsom episode. Det gjaldt Bjarne Runhovde. Han skrev om mye for teater og så videre. Han skrev en sang med en sang under krigen. Vi ser deg med fjell og lier, med elver og skog og sti. Vi venter og lengter og tier, til du en gang atter er fri. Den ild du har tent, den skal brenne, om kampen går hardt eller stritt. Og vardene rundt skal vi tenne, den dagen da landet er fritt. I stormvær, i sol, i stille, vi kjenner vårt land igjen. Med fjellene mørke og ville, vi hilser deg vel møtt igjen. Dette diktet sto på første side i Aftenposten, og under det diktet sto det Nordahl Grieg. Da ble Bjarne Runhovde veldig godt fornøyd og ble sammenlignet med det. Og ringte inn da, til avisen og ba om å få en dementi på det, for det er ikke Nordahl Grieg, sant? Det er Bjarne Runhovde som har skrevet det. Og jeg ville ikke ha en enspalte, sant, med forklaring. Jeg skal ha en trespalte på første side med forklaring av hvem som har skrevet det. Og det fikk han. Og han var fornøyd.